Leksjon 1. Jeg tror vi bør finne en parkeringsplass snart. Anna, jeg tror vi bør finne en parkeringsplass snart. Det begynner å bli overfylt her. Du har rett, John. La oss holde øye med en parkeringsplass eller en plass på gaten. Jeg ser et parkeringshus foran. Skal vi dra dit? Det høres ut som et godt alternativ, John. Parkeringsgarasjer har vanligvis god plass tilgjengelig. Det er sant. I tillegg er et trygt sted å forlate bilen mens vi utforsker området. La oss sørge for å sjekke parkeringsprisene og eventuelle tidsbegrensninger før vi parkerer. God idé, Anna. Vi vil ikke ha noen overraskelser når det er på tide å dra. Se, det er en ledig plass nær inngangen. La oss gå for det. Perfekt. Vær forsiktig mens du manøvrerer bilen inn på stedet. Jeg tar det sakte og passer på fotgjengere og andre kjøretøy. Godt gjort, Anna. Du parkerte bilen perfekt. Takk, John. Teamwork gjør det enklere. La oss huske parkeringsnivået eller delen vår, slik at vi kan finne bilen senere. Jeg tar et bilde av skiltet eller noterer det på telefonen min. Flott idé. Det er lett å glemme hvor vi parkerte, spesielt i et travelt område. Ok, bilen vår er parkert trygt. Nå, la oss gå og nyte tiden vår uten å bekymre oss for det. Absolutt, Anna. La oss utforske og ha en fantastisk dag. Jeg er spent, John. La oss få mest mulig ut av tiden vår her. Av gårde vi. Ha det gøy, Anna. Du også, John. La oss møtes her senere og kjøre hjem sammen. Høres ut som en plan, Anna. Vi sees om noen timer. Vi sees snart, John. Kos deg. Leksjon 2. Hvordan har søvnen din vært i det siste? Hei, Anna. Hvordan har søvnen din vært i det siste? Sover du godt? Hei, John. Takk for at du spurte. Alt i alt har jeg sovet ganske bra. Hva med deg? Godt å høre, Anna. Jeg har hatt problemer med å sovne i det siste. Det er jeg lei meg for å høre, John. Har du prøvd noen teknikker for å hjelpe deg med å slappe av før sengetid? Jeg har prøvd å etablere en rutine for sengetid. Jeg leser en bok og hører på beroligende musikk før jeg slår av lysene. Det er en god idé, John. Å etablere en rutine kan signalisere kroppen din at det er på tide å slappe av. Jeg håper det hjelper. Jeg sørger også for å skape et behagelig søvnmiljø, som å holde rommet mørkt og kjølig. Det er også viktig, John. Et behagelig og gunstig søvnmiljø kan utgjøre en stor forskjell. Jeg er enig. Jeg har også prøvd å begrense skjermtiden min før sengetid. Det skal hjelpe med å sovne raskere. Det er en god strategi. Det blå lyset fra skjermene kan forstyrre søvnmønstrene våre. Å lese en bok i stedet er et godt alternativ. Jeg har prøvd det også. Det har vært litt av en utfordring å bryte vanen, men jeg er fast bestemt på å forbedre søvnen min. Jeg er stolt av deg, John. Det tar tid å gjøre endringer,
men jeg er sikker på at du vil se forbedringer snart. Takk, Anna. Jeg setter pris på støtten din. Hva med deg? Noen tips for en god natts søvn? Vel, jeg prøver å etablere en jevn søvnplan, legge meg og våkne til samme tid hver dag. Det er et godt poeng. Kroppene våre trives med rutine, så en jevn søvnplan kan bidra til å regulere vår interne klokke. Nøyaktig. Jeg synes det er nyttig å engasjere seg i avslapningsteknikker, som dyp pusting eller skånsom strekk før sengetid. Jeg skal prøve disse teknikkene også. Det høres ut som en fin måte å roe sinnet og forberede seg på søvn. Jeg håper de fungerer for deg, John. Husk at det er viktig å være tålmodig med deg selv og gi kroppen din tid til å tilpasse seg. Det skal jeg, Anna. Takk for rådene. Nå skal vi begge få en god natts søvn. Skål for det, John. Ønsker deg avslappende netter fremover. Ta vare på. Du også, Anna. Søte drømmer. Leksjon 3. Hvordan betaler du det vanligvis? Hei, Anna. Har du mottatt regningen din ennå? Hvordan betaler du det vanligvis? Bruker du kredittkort? Hei, John. Ja, jeg mottok regningen. Jeg betaler det vanligvis online med kredittkortet mitt. Det høres praktisk ut. Synes du det er enkelt å foreta betalinger på nettet? Definitivt. Det er en rask og problemfri prosess. Jeg kan betale fra komforten i mitt eget hjem. Jeg har vurdert å bytte til online betalinger også. Det virker mer effektivt enn å skrive og sende en sjekk. Det er det virkelig, John. Med online betalinger kan du unngå bryet med å skrive sjekker og vente på at de skal behandles. Det er et godt poeng. I tillegg er det lettere å holde oversikt over betalinger og se transaksjonshistorikk online. Absolutt. Du kan få tilgang til betalingshistorikken din når som helst og ha en klar oversikt over utgiftene dine. Har du noen bekymringer om sikkerhet når du foretar online betalinger? Det er viktig å være forsiktig, men de fleste anerkjente nettsteder har sikre betalingsportaler på plass. Bare sørg for å bruke pålitelige plattformer og hold din personlige informasjon trygg. Jeg skal huske på det. Det er godt å vite at det er sikkerhetstiltak på plass for å beskytte informasjonen vår. Definitivt. Se alltid etter låseikonet eller HTTPS i nettstedsadressen for å sikre en sikker tilkobling. Takk for råd, Anna. Jeg skal prøve online betalinger og se hvordan det går. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at du vil finne det praktisk når du får tak i det. Jeg håper det. Takk for at du deler din erfaring med online betalinger. Ikke noe problem i det hele tatt, John. Hvis du har spørsmål eller trenger hjelp, er du velkommen til å spørre. Jeg setter pris på det, Anna. Du er alltid så hjelpsom. Takk igjen. Glad for å hjelpe, John. Vi er her for å støtte hverandre. La oss gjøre det enkelt å administrere regningene våre. Absolutt, Anna. Her er enklere og mer praktiske regningsbetalinger. Skål! Skål, John.
Ønsker deg en stressfri faktureringsopplevelse. Ta vare på. Leksjon 4. Et nytt lekeområde for barn i parken. Anna, jeg hørte at det er et nytt lekeområde i parken. Har du sett det? Ja, John. Jeg besøkte parken nylig, og det nye barnas lekeområde er fantastisk. Det er flott. Hva slags utstyr har de for barna å leke på? De har svinger, sklier, et jungeltreningsstudio og til og med en sandkasse. Det er mye moro for barn i alle aldre. Det høres spennende ut. Jeg er sikker på at barna vil elske å tilbringe tid der og ha det veldig bra. Definitivt. Det er et trygt og hyggelig sted for barna å løpe, hoppe og la fantasien sveve. Er lekeområdet inngjerdet? Jeg vil sørge for at det er trygt for barna å leke fritt. Ja, John. Lekeområdet er inngjerdet, noe som gir et ekstra lag med sikkerhet og trygghet for foreldrene. Det er betryggende. Det er viktig å ha et trygt miljø for barn å leke i. Absolutt. Sikkerhet er en topp prioritet når det gjelder lekeområder for barn. Er det noen benker eller sittegrupper i nærheten for foreldre å slappe av mens de holder eie med barna sine? Ja, de har benker og piknikbord rundt lekeområdet. Foreldre kan komfortabelt se barna sine mens de sitter eller nyter en matbit. Det er praktisk. Foreldre kan ta en pause og fortsatt være nær nok til å føre tilsyn med barna sine. Nøyaktig. Det er et gjennomtenkt tillegg til lekeområdets design. Jeg er glad de skapte et så fantastisk rom for barna å ha det gøy og for foreldre å slappe av. Jeg også, John. Det er viktig for barn å ha et sted hvor de kan leke og være aktive. Jeg vil definitivt ta med min niese og nevø til parken for å utforske det nye lekeområdet. De vil elske det, John. Det vil være en flott mulighet for dem å ha det gøy og brenne av litt energi. Jeg gleder meg til det. Takk for at du ga meg beskjed om det nye lekeområdet, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er glad for at jeg kunne dele de spennende nyhetene med deg. Kos deg med tiden i parken. Takk, Anna. Ha en fantastisk dag. Leksjon 5. Jeg planlegger å lage spagetti til middag i kveld. Anna, jeg planlegger å lage spagetti til middag i kveld. Har du noen tips om å lage en deilig spagettisaus? Absolutt, John. Å lage en velsmakende spagettisaus handler om balanse og smaker. Her er hva jeg foreslår. Flott. Jeg er i alle ører. Hva er det første trinnet? Begynn med å sautere litt hakket løk og hvitløk i olivenolje til de blir duftende og gjennomskinnelige. Fikk det. Løk og hvitløk er avgjørende for å tilsette smak til sausen. Ja, det er de. Når løk og hvitløk er kokt, kan du legge tomatsaus eller knuste tomater i gryten. Skal jeg legge til noen urter eller krydder i sausen? Definitivt. Å legge til en blanding av italienske urter som basilikum, oregano og timian vil forbedre smaken. Du kan også legge til en klype rød pepperflak for litt varme hvis du vil.
Det høres deilig ut. Jeg skal sørge for å ha urter og krydder klare. Flott. La sausen småkoke i litt tid slik at smakene smelter sammen. Du kan tilsette litt sukker for å balansere surheten i tomatene. Å småkoke sausen høres viktig ut. Hvor lenge skal jeg la det småkoke? Det kommer an på hvor mye tid du har, men jeg vil foreslå å småkoke det i minst 30 minutter til en time for den beste smaken. Det gir mening. Jeg planlegger deretter å gi sausen nok tid til å utvikle smakene. Perfekt. Rett før servering kan du krydre sausen med salt og pepper etter smak. Jeg skal sørge for å smake på det og justere krydderet etter behov. Det er en god tilnærming. Og ikke glem å koke spagettinudlene i henhold til pakningsinstruksjonene. Al dente er vanligvis den foretrukne tekstur. Jeg skal holde øye med nudlene for å sikre at de er tilberedt akkurat riktig. Når nudlene er tilberedt, tøm dem og bland dem med sausen. Du kan også toppe den med litt revet parmesanost før servering. Jeg elsker å legge parmesanost til spagettien min. Det tilfører en fin rikdom. Det gjør det definitivt. Og der har du det. En deilig hjemmelaget spagettirett. Tusen takk for tipsene, Anna. Jeg gleder meg til å prøve å lage det i kveld. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at spagettien din blir fantastisk. Kos deg med matlagingen. Det skal jeg, Anna. Og kanskje du kan komme bort og smake på det med meg? Det høres ut som en plan, John. Jeg vil gjerne prøve din hjemmelagde spagetti. Ser deg senere. Ser deg snart, Anna. Leksjon 6. Jeg håper du nyter oppholdet ditt på hotellet. Hei, Anna. Jeg håper du nyter oppholdet på hotellet. Er alt i orden? Hei, John. Takk for at du spurte. Ja, alt går bra så langt. Hotellet er ganske komfortabelt. Det er godt å høre. Hadde du noen problemer eller bekymringer under oppholdet ditt? Egentlig ikke, John. Personalet har vært vennlige og hjelpsomme. Rommet er rent og fasilitetene er fine. Det er flott. Det er alltid en lettelse når alt går greit under et hotellopphold. Absolutt. Det gjør hele opplevelsen morsommere og avslappende. Har du prøvd hotellets restaurant eller romservice? Ja, jeg spiste middag på restauranten i går kveld. Maten var deilig og servicen var rask. Det er fantastisk. Det er praktisk å ha en god restaurant på hotellet. Definitivt. Det sparer tid og krefter, spesielt etter en lang dag med utforsking eller arbeid. Hadde du sjansen til å sjekke ut andre fasiliteter, som treningsstudio eller svømmebasseng? Ja, John. Jeg tok en svømmetur i bassenget i morges. Det var forfriskende og godt vedlikeholdt. Det er hyggelig å ha de ekstra fasilitetene for å slappe av og holde seg aktiv under oppholdet. Jeg er enig. Det tilfører verdi til den generelle opplevelsen og holder gjestene underholdt. Har du noen spesielle ønsker eller trenger du hjelp fra hotellpersonalet?
Nei, jeg hadde ingen spesifikke forespørsler, men jeg ba om noen ekstra håndklær, og de ble levert raskt. Det er godt å vite at personalet er lydhør og imøtekommende til gjestenes behov. Absolutt. Deres kundeservice har vært prisverdig så langt. Vel, jeg er glad for å høre at alt går greit for deg på hotellet. Takk, John. Det har vært et hyggelig opphold generelt. Hvis du trenger noe eller har spørsmål, gi meg gjerne beskjed. Det skal jeg, John. Takk for ditt snille tilbud. Jeg håper du har en flott dag. Du er velkommen, Anna. Kos deg med resten av oppholdet og ta vare på. Takk, John. Ta vare på deg også. Farvel. Leksjon 7. Vil du ta en taxi til restauranten i kveld? Hei, Anna. Vil du ta en taxi til restauranten i kveld? Hei, John. Det høres ut som en god idé. Det kan være mer praktisk enn å ta offentlig transport. Jeg er enig. Å ta en taxi vil spare oss for tid, og vi trenger ikke å bekymre oss for å finne parkering. Definitivt. I tillegg kan vi slappe av og nyte turen i stedet for å navigere gjennom trafikken. Skal jeg ringe en taxi for oss? Ja, vær så snill. La oss ringe en taxi slik at den kan hente oss på hotellet. Greit, jeg ringer. Vet du navnet og adressen til restauranten? Ja, det heter Café Italia og ligger på 123 Main Street. Fikk det. Jeg vil gi drosjetjenesten beskjed om destinasjonen. Takk, John. Jeg setter pris på hjelpen din. Ikke noe problem, Anna. Jeg er glad for å hjelpe. Det er alltid bra å ha en jevn transportplan. Absolutt. Det gjør kvelden morsommere når vi ikke trenger å bekymre oss for logistikken. Jeg har ringt, og drosjen er her om 10 minutter. Perfekt. Det gir oss nok tid til å samle tingene våre og dra ned til lobbyen. La oss sørge for at vi har alt vi trenger før vi forlater hotellrommet. God idé. Jeg tar vesken min og sørger for at jeg har telefonen min med meg. Jeg skal gjøre det samme. Det er alltid viktig å dobbeltsjekke før avreise. Drosjetjenesten er vanligvis pålitelig, men det er bedre å være forberedt. Absolutt. Sikkerhet og beredskap er nøkkelen når du bruker transporttjenester. Jeg er glad vi bestemte oss for å ta en taxi. Det vil gjøre kvelden mer praktisk og stressfri. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. La oss gå ned til lobbyen og vente på at drosjen kommer. Høres ut som en plan, John. Takk igjen for at du tok vare på taxiarrangementene. Du er velkommen, Anna. Jeg er glad for å hjelpe. La oss ha en flott kveld på restauranten. Ja, la oss nyte middagen vår. Takk, John. La oss gå. La oss gå. Leksjon 8. Jeg er i humør for å prøve et nytt kjøkken. Hei, Anna. Jeg er i humør til å prøve et nytt kjøkken. Har du noen forslag? Hei, John. Hva med å utforske indisk mat?
Det er kjent for sine rike smaker og mangfoldige utvalg av retter. Det høres interessant ut. Jeg har aldri prøvd indisk mat før. Hva er noen populære retter? Vel, det er mange deilige alternativer. En klassisk rett er smørkylling, som er en kreme og smakfull kyllingkarri. Et annet populært valg er kylling tikka masala, som har en sirlig tomatbasert saus. De høres deilig ut. Finnes det noen vegetariske alternativer? Absolutt. En populær vegetarrett er palak peine, som er laget med spinat og cottage cheese. Et annet alternativ er aloo gobi, som er en blomkål og potetkarri. Jeg er ikke kjent med disse ingrediensene, men de høres spennende ut. Er det noen krydret retter? Ja, indisk mat er kjent for sitt krydder. Hvis du liker krydret mat, kan du prøve en rett som vindaloo, som er en brennende karri med kjøtt eller poteter. Bare sørg for å gi serveren beskjed om krydderpreferansen din. Jeg liker krydret mat, så vindaloo høres spennende ut. Er det noen sideretter eller brød som passer godt til indisk mat? Absolutt. Naan er et populært indisk brød som du kan bruke til å øse opp karrien. Du kan også prøve litt duftende basmati-ris som tilbehør. Naan og basmati-ris høres ut som gode akkompagnementer. Jeg gleder meg til å prøve dem. Jeg er sikker på at du vil like dem, John. Indisk mat tilbyr et bredt utvalg av smaker og teksturer å utforske. Det høres ut som et kulinarisk eventyr. Kjenner du noen gode indiske restauranter i nærheten? Ja, det er en sterkt anbefalt indisk restaurant kalt Spice Delight, bare noen kvartaler unna herfra. Det er praktisk. La oss dra dit og oppleve indisk mat sammen. Høres ut som en plan, John. Jeg er spent på å dele denne nye kulinariske opplevelsen med deg. På samme måte, Anna. Å prøve nye retter er alltid en spennende og deilig reise. La oss gå og nyte vår indiske fest, John. Jeg er sikker på at det blir en minneverdig matopplevelse. Absolutt, Anna. La oss gå og nyte smakene av indisk mat. Leksjon 9. Bruker du Facebook? Hei, Anna. Bruker du Facebook? Hei, John. Ja, jeg er på Facebook. Det er en fin måte å holde kontakten med venner og familie. Det er kult. Nylig ble jeg også med på Facebook. Det er hyggelig å se hva alle holder på med. Det hjelper deg definitivt å holde deg oppdatert på folks liv. Har du fått kontakt med mange venner ennå? Ikke mange, men jeg har lagt til noen venner fra kollegiet og noen kolleger. Hva med deg? Jeg har ganske mange venner på Facebook. Det er hyggelig å se innleggene og bildene deres fra tid til annen. Jeg er enig. Det er en praktisk måte å holde kontakten på, spesielt med venner som bor langt borte. Absolutt. Det er også en plattform hvor du kan oppdage interessante artikler og bli med i grupper basert på dine interesser. Det er sant. Jeg har blitt med i noen få grupper relatert til hobbyene mine, og det har vært morsomt å samhandle med likesinnede. Det er flott. Det kan være en fin måte å få kontakt med mennesker som deler lignende interesser.
Er det noen spesielle funksjoner eller aktiviteter på Facebook som du liker? Jeg liker å bla gjennom nyhetsfeeden og se hva vennene mine holder på med. Jeg liker også å dele oppdateringer og bilder av mine egne. Det høres morsomt ut. Jeg utforsker fortsatt de forskjellige funksjonene på Facebook, men jeg liker det så langt. Ta deg tid til å utforske, John. Det er mange funksjoner og innstillinger du kan tilpasse basert på dine preferanser. Takk, Anna. Jeg vil definitivt gjøre det. Har du forresten noen tips eller anbefalinger for å bruke Facebook effektivt? Et tips er å gå gjennom personverninnstillingene dine for å kontrollere hvem som kan se innleggene dine og personlig informasjon. Det er også viktig å være oppmerksom på hva du deler på nettet. Det er et godt råd. Personvern og sikkerhet på nettet er definitivt viktige hensyn. Absolutt. Det er alltid lurt å være forsiktig og klar over informasjonen du deler på sosiale medieplattformer. Jeg skal huske på det. Takk for tipsene, Anna.